Jens, goed dan. Nou, Jim, bedien. Ja, blijf wel. 1.36, det er jo faen en steinbar. Kjører godt. Den kontraen der var ikke rett da. Nei, men du kjører steinbar nå. Men fy søren, så løy det var. Det er steinløy, ja. Og så er det kjekt at den funker. Ja, det er det som er kjekkast. Nei, men det funker ikke bra. Hvordan gikk den i bakken da? Var det bedre det, eller? Ja, jeg hadde kamera på henne.